Centimeters out. Jeg prøvde å hoppe på ski da, for første gang i år, med litt nytt utstyr, så det går bra. Jeg har bare vondt. Jeg fikk tatt røntgen i går, jeg har ikke noe brudd, så da er det et par dager på krykker for egen komfort, og så skal det være greit.